Parkfestivalen fyller 30 år og vil ha deg med på feiringen. Festen var i 3 dager til ende, fra 14. til 16. juli. Fredag 15. sparker vi i gang festen i Fjellparken med blant annet Oslo S. Og Datarock. Og lørdag 16. avslutter med årets festival med en kjempe line-up, der du kan få med deg både Tørnes. Luksus lever på steg. Silver. Og Backstreet Girls. Så ta turen til Flekkefjord og bli med og feir 30-årsjubileet til Norges lengstlevende rockfestival i Fjellparken 14. til 16. juli.